Michel? Hm? Sarah. Floss. Kan du gjøre sånn at jeg holder på? Oi. Jeg blir jo helt... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har ikke noen tips. Noen råd? Nei. Nei, nei. Går du ofte på kino, eller? I motsetning til de fleste andre, er vi faktisk interessert i å høre om plagene dine. Hilsen oss i apotekene.